Hei! I denne videoen skal jeg prøve ut Gamma.app, en programvare for å hjelpe deg å lage gode presentasjoner sammen med deg. Det første gangen jeg skal prøve, så det skal bli også spennende å se hvordan vi lærer om denne appen har noe bruksområde eller ikke. Ok, sånn som jeg kan tolke websidene, så er det tre bruksområder som man kan prøve å lage en presentasjon med via denne appen. Det er at man limer inn tekst, og så får hjelp til å lage presentasjonen. Så kan man prøve å generere en presentasjon basert på en prompt eller ledetekst, så at man sier «Jeg vil at du skal lage en presentasjon om kunstig intelligens for lærere», for eksempel. Eller, så kanskje mest spennende, det er at man kan importere en fil, og så kan man da få hjelp til å generere en presentasjon basert på det innholdet, uansett hva det måtte være. Ok, la oss prøve den aller første først. Jeg går på der det står plain text, så trykker jeg på den. Og da må jeg lime inn en eller annen tekst. Jeg går inn, og så tar jeg noe tekst jeg har skrevet selv. Dette er fra en modul jeg har laget om kunstig intelligens. Og siden etter hva er kunstig intelligens, så tar jeg og tar med meg hele teksten på denne siden. Ctrl-C for å kopiere, og går inn og trykker Ctrl-V. Jeg tenker at dette med at det er en video her, det er ikke så viktig i denne sammenhengen. Så da har jeg muligheten til å lage en presentasjon, en webside eller en dokument ut fra dette. Jeg vil ha en presentasjon og trykker på Continue. Jeg kommer da inn her og kan nederst så foreslår den 8 slides, så jeg kan bla meg frem og tilbake og bestemme hvor mye slides han skal ha. Jeg velger 6 slides denne gangen. Her står hele teksten igjen. La meg gå inn og se card by card. Og da fikk jeg et spørsmål som du så om jeg ville ta når jeg trykket på den, om jeg vil at den skal dele opp for meg, eller om jeg skal gjøre det selv. Jeg prøver å la den dele det opp for meg. Og det så jo ganske bra ut. Hvis vi titter her nå, så har den en blank første. Den får jeg eventuelt bare slette. Hva er kunstig intelligens? KI er. Og så har den laget en med eksempler og en med utfordringer. Ok, den blir på 5 slides. La oss se hvordan dette blir sendt ut. Jeg trykker på Continue. Han foreslår da automatisk et tema for meg. Det ser ut som jeg kan få velge mange forskjellige temaer her borte til høyre. Men for denne demoen så velger jeg rett og slett bare at den skal få bestemme selv. Det står at jeg kan gjøre om det etterpå. Så nå trykker jeg på Generer, eller Generate, som det står oppe til høyre her. Og vi ser nå at han har laget, og han lager bilder som demonstrerer dette her, og han viser forskjellige bilder på forskjellige steg. Det synes jeg jo er spennende. Det går an å lage forskjellige utforminger og legge til og bearbeide. For denne enkle demoen så tenker jeg at jeg sier meg fornøyd. Så nå går jeg opp her der det står present. Her kan jeg velge mellom, hvis jeg trykker pil nedover, hvordan jeg skal presentere, fullskjerm eller presenter view. Og jeg kan også gå bort her på disse tre prikkene, og jeg kan trykke på eksporter. Og her får jeg valget mellom eksportere til PDF eller eksportere til PowerPoint. Jeg velger PowerPoint. Og nå lastes presentasjonen min over til PowerPoint. Jeg tenkte vi skulle titte på begge to. Men aller først så skal vi presentere i selve verktøyet. Vi går til første lysbilde. Hva er kunstig intelligens? Dette ser jo lovende ut. Jeg trykker på neste lysbilde. Kjennetegner vi kunstig intelligens? Ja, der er det ganske bra. Men var det tre nivåer da? Jeg må bare tilbake og sjekke. Ja, det var tre nivåer som han hadde her oppe som han har tatt ut helt riktig. Jeg går videre i presentasjonen min, trykker på neste, styrker og begrensninger, fremtidsutsikter. Dette ser veldig bra ut, spør du meg. Selvfølgelig fjerne den reklamen nede i hjørnet her, og bruksområder. Dette så lovende ut. La oss se på hvordan den så ut hvis jeg hadde nå lastet den ned og gjort den om til en PowerPoint. Da må jeg trykke på aktiver redigering, og vi går til presentasjon i PowerPoint. Vi ser at han legger inn en liten reklame for seg selv. Jeg har jo tross alt laget denne i gratisversjonen, så det får være greit at det kommer ned i høyre hjørne. Og så trykker jeg meg gjennom presentasjonen, og jeg må jo si at dette var jo relativt imponerende greier.
La oss gå tilbake og prøve den midterste funksjonen her, nemlig med å generere en presentasjon basert på en ledetekst. Jeg trykker på generer på den midterste. Jeg velger at jeg skal lage en presentasjon. Jeg velger at den skal være på fem lysbilder, og jeg velger at den skal være på norsk. Jeg ser at han kommer med en del eksempler her nede. Ingen av de så ut til å fungere for meg, så jeg skriver nå inn en ledetekst. Jeg prøver meg med følgende ledetekst. Jeg vil at du skal lage en presentasjon for lærere om tema ledetekster prompt engineering. I presentasjonen må du forklare læreren hvorfor det som lærer er viktig å ha kompetanse i å kunne skrive gode ledetekster. Jeg vil også at du skal gi eksempler på hvordan en lærer kan bruke ledetekster i egen undervisning for å effektivisere og øke kvaliteten i lærerhverdagen. Da jeg spent, da trykker jeg på generer. Og her kommer forslag på fem overskrifter, for jeg ba om å få fem lysbilder, og jeg ba om å få det på norsk. Så ser dere at jeg skal trykke nå på generere her nede. Dere ser også disse her pengene, disse coinene. Jeg jo i gratisversjonen, jeg lager denne demonstrasjonen for dere. Så her går man sikkert tom for penger ganske kjapt, og må betale for tjenesten hvis man ønsker å fortsette å bruke den. Også her får jeg muligheten til å velge et annet tema, men jeg velger fremdeles det som kommer opp som standard og trykker på generere. Og nå får dere sammen med meg være å vurdere om dere syns dette her ble noe bra. Jeg prøver meg igjen med å presentere. Ja, da har vi sett igjennom presentasjonen alle sammen, og jeg må vel si at jeg sånn passe fornøyd pluss på dette her. Det selvfølgelig veldig overfladisk noe av det, men det jo noen generering og ideer til å starte med. Og her tenker jeg noe av den store styrken til denne programvaren, altså den har et sted der du kan begynne å fortsette å jobbe på. Min erfaring at det jo ikke alltid like lett å fortsette å adoptere dette designet inne i PowerPoint etterpå, så det lettere sagt enn gjort, og hvis jeg nå skulle finne på et fjerde punkt her i konklusjon, så det litt utfordrende for meg hvis jeg skulle gjøre dette i PowerPoint, og legge til punkt nummer 4 og få det til å se like snasent og fint ut som det Gamma App har gjort for meg her og nå. Og da tenkte jeg til slutt så skulle jeg virkelig nå prøve å utfordre denne tjenesten her på tjenesten den importerer en fil. Så nå trykker jeg importer en fil, og da velger jeg å skal laste opp en fil, og nå tenkte jeg at jeg virkelig skal stressteste denne løsningen her. Her har jeg en transkripsjon av en presentasjon jeg har gjort som på 30 minutter, og den på 12 sider. Her presenterer jeg hvordan vi bruker kunstig intelligens i faget pedagogisk bruk av IKT ved Høgskolen i Østfold. Så det som spennende klarer den å trekke ut de viktigste hovedpoengene av denne teksten når jeg laster den opp. Jeg velger nå å trykke på Upload a file, og det ser at jeg kan laste opp en PowerPoint. Jeg kan laste opp et Word-dokument, og det det jeg kommer til å gjøre. Jeg velger Word-dokumentet og trykker åpne. Og den lastes nå opp i programvaren. Jeg velger presentasjon igjen, trykker på continue. Jeg så nå at det en begrensning på 5000 tegn her, så jeg må slette litt.
Da har jeg klippet ned til under 5000 ord, og det som kom opp I denne programvaren, det var jo at jeg måtte gå til betalingsversjonen hvis jeg ønsket å lage presentasjoner som var lengre enn som så. Jeg velger 8 lysbilder igjen og trykker på Continue. Igjen så la jeg den få lov til å bruke det designet som han foreslår selv, og jeg trykker på Generere. Nå ser vi at han bygger opp presentasjonen. Og da fikk jeg mine 8 slides. Som dere ser så har jeg muligheten til å bearbeide de I et verktøy her borte til høyre og legge til nye lysbilder og så videre. Men jeg kan kjapt trykke meg gjennom og se på hvordan dette ble sendt ut. Ja, igjen så var jeg sånn passe imponert over hva som kom her. Den var jo selvfølgelig ganske så grei, men noe av det ble veldig overfladisk. Men alt I alt så synes jeg det ble en spennende tjeneste å prøve ut gamma.app. Nå gjetter jeg på at nå har jeg laget 3 presentasjoner, og jeg ville nok sannsynligvis ganske snart møtt en grense, for nå sier han at nå får du ikke lov til å lage mer I gratisversjonen, nå må du over I betalingsversjonen. En annen problemstilling jo at min institusjon kanskje ikke har databehandleravtale med denne tjenesten, og da skal man være forsiktig med å legge inn personsensitive data I en sånn presentasjon. Men typ å gå ut som lærer og lage en presentasjon av fotosyntesen ser jeg som relativt uproblematisk I forhold til læreres bruk av denne type tjeneste til å få et lite dytt I riktig retning for å lage gode presentasjoner. Spennende synes jeg det var, så får du vurdere hva du synes.